skal få noe ut av dagen der med å knytte nye kontakter, så gjør du som jeg sier. Hvis ikke, så kan du slutte å klage. Da er vi klar for fotovideo. De har vært omtalt i en artikkel i Computer World. Dataforeningen har sin egen faste side i Computer World hver fredag. Der var det en flott omtale av hvor bra de er på kundeservice. Og man tror at det er om å gjøre å selge mest når du faktisk har kunden inne i butikken, så gjør du ikke alltid det. Fordi du faktisk sier at det finnes alternativer. Det synes jeg er ganske barsk. Gi en ordentlig varm applaus til glade representanter for foto og video som tenker annerledes på kundeopplevelsen. Og så prøver vi litt mer. Ja, hører du meg nå? Ja, bra. Jeg skal bare ta 5 minutter introduksjon. Det er Elin, min kone, som står på langtidstankebane. Jeg tenker mellom 5 minutter og 2 dager. Så mye av det vi skal snakke om i dag er jo hennes verk. Vi har jo bygd opp fotovideo gjennom de siste 10 årene. Hatt noen opp- og nedturer. Hovedgrunnlaget til den gangen at man gikk konkurs var at vi vokste for raskt. Vi fikk butikker i Bergen, Trondheim, Stockholm og Malmö og hadde en normal lønn. Så vi hadde ingen backing, og det var en emisjon som gikk feil. Så vi hadde bare stengt en dag. Og av samme bankforbindelser, alt etterpå, det eneste egentlig som ble den store taperen var jo vår privatøkonomi når det kom til syvende og sist. Så vi skulle våkne opp med 35 millioner på bok og eie 25% av et milliardselskap og våknet med 16 millioner i gjeld. Og det skal jeg love dere var ganske jævlig. Og jeg, som jeg sier, har den samme kona før og etter en sånn konkurs, og det tilstår at jeg må være en ganske ålreit mann å være gift med. Litt om butikken. Vi har flyttet i Møllergata 4 ganger. Vi har vært i Møllergata 9, vært i Møllergata 8, vært i Møllergata 10. Nå har vi funnet plassen vår i Møllergata 4. Vi har 2000 kvadratmeter butikk. Det er Europas desidert største butikk. Det er ikke noe sånn at det er noen i nærheten, de andre ligger milevis unna. Vi har bygget en butikk hvor man har mye mer digital oppfølging. Det er rene linjer, men at du har touch and try på alt det man egentlig gjør. Denne butikken kan du prøve nesten alt utstyr som finnes innen fotobransjen. Det kan du prøve i praksis, og det finnes ikke noe annet sted. Vi hadde en periode hvor vi var for mye rådgivere. Så i den casen som er her også, så er man egentlig litt mye rådgivere, men det er å lese kunden og finne ut hvordan den kunden egentlig trenger å behandles, som er det viktige. Noen kunder skal du bare avgjøre, noen kunder må du faktisk sende igjen. Det må du ta sjansen på, for du må bygge relasjonene med kundene, det kommer vi mer tilbake til, men det viktigste er at man får testet utstyret. Kurs er viktig. Vi kjører veldig mye kurs på kveldstid, dagtid. Bygger relasjoner med kundene det. Nå kjører vi også, kjører messe nå om 14 dager, så har vi masse gratis kurs. Det kommer vel tilbake hvor mange kurs det er, men vi også begynner også å streame det, legger det ut på nettet, og det er mange tusen som følger disse tingene når vi kjører aktiviteter da i forretningen. Vi har da en B2B-avdeling. B2B er litt light, men at man kan få sin egen rådgiver man da kommer i kommunikasjon med. Det vi gjør nå er at vi flytter også den B2B-avdelingen opp i butikken vi bygger om nå med en liten stund. Det som er viktig er at vi endrer oss hele tiden. Selv om butikken vi har vært i nå, den har jo ikke vært der mer enn i et par år, så har vi allerede bygd om 4 ganger. Man er aldri bra når man har bygd om, uansett hvor lang tid man har brukt på det, så vi må endre oss hele tiden. Og det er det som Elin kommer tilbake til, hva vi gjør ut mot kundene våre, kommunikasjonen med kundene våre, for å finne ut hvordan vi kan bli bedre. Nei, var det ikke noe? Jo. Det er bare for å fortelle veldig da kort. Vi har en webside. Vi produserer bilder. Det er egentlig ganske få som vet, men vi prøver å vokse på å være annerledes i forhold til alle andre aktører som sender alt til Tyskland. Så produserer vi alt på en faglaboratorie i underetasjen hos oss. Så vi kan være mye mer fleksible enn det andre er. Vi har noe som heter Fotomagasinet, som vi har. Før var det en egen webbutikk, nå er det en informasjonskanal hvor vi faktisk er helt ærlige, eller har vært helt ærlige til nå. Den må vi bare innrømme at den koster oss nå for mye å drive og være ærlig i markedet, så vi må lage den mer kommersiell.
Det en endring som vi nødt til å gjøre utover nå, for at man får ikke betalt for å være nøytral i markedet. Det vil si, den der ikke betalt av noen leverandør, vi går ut med selv med produkter ikke vi har, så går vi ut og forteller det, og vi kjører tester veldig ærlig ut. Men vi skal prøve å gjøre den fortsatt ikke for kommersiell. Så har vi jo kurs. Litt for å fortelle, alle lurer jo kanskje på hvordan en sånn bedrift går. Er det noen der som bare taper penger? Jeg tør nesten å påstå i bransjen så er vi det eneste omtrent nå som tjener penger. Det en kjempetøff bransje. Det minus minustall på hardware. Og det som gjør at vi annerledes at vi har mye egenimport. Og det faktisk litt sånn at når japanerne de sier at det det mest japanske mennesket utenfor Japan innen elektronikk og tenker japansk, jeg bruker mye tid. Når man faktisk ser den butikken vi har som ligger av bak glassmagasinet, så sier de at dette Japans på europeisk vis, og det den eneste som det, som de sier. Så vi har veldig mye japanske delegasjoner som kommer opp. Startet fotovideo i 2001, da var jeg alene. Jeg har jo hatt noen fotobutikker før som vi solgte på 90-tallet og skulle aldri tilbake til fotobransjen. Men det ble bare sånn at spesielt Nikon og Canon, som de største leverandørene, de hadde ingen som kunne selge digitalt utstyr på den tiden, så vi har bare solgt digitalt utstyr, vi kuttet ut det analoge, vi solgte ikke noe analogt utstyr. Vi var, det vet jeg ikke enda, men hvertfall den gangen når vi var det, når vi i 2005-2006, så var vi de eneste som var tre ganger på topp 20-listen, de gasellisten til Dagens Næringsliv, men vi ble, og grunnen til at vi var der tre ganger, at vi var ikke seks nok til å bli kjøpt opp, for vi bygde jo på rene penger og ikke forventninger frem i tid. Så vi har hatt man ser utviklingen fremover som det har vært. Så fikk vi jo en ganske stor utfordring her. Som sagt så var det en ganske renslig grei, for det var en emisjon som gikk feil, og vi fikk da muligheten på ny, hvor den gikk inn en investor, hvor bankene sa at vi skulle tilbake 50% på eiersiden. Så allerede når vi kom frem her, så var vi tilbake i 50% av eierbiten, hadde da en medeier. I dag så har vi da, når vi omstrukturerte ned, dette tallet her som vi ser i 2011, det 22. juli, hovedsakelig. Hvis man vet hvor stor påvirkning en sånn sak, når vi lå i indre området, alle filmene, eller de viktigste filmene som ble sendt rundt omkring i verden, var jo våre ansatte som tok opp. Taket løftet seg, vi visste ikke om vi hadde forsikring, så vi jobbet der inne hele helgen og åpnet på mandag, men vi lå i indre området, så kom ikke folk inn i butikken. Folk ville ikke oppholde seg i området. Hvordan forsikringsbransjen har behandlet dette er jo skremmende, altså hvordan man har gjort det med området som vi har. Det var en voldsom bit som vi opplevde her. Men så fikk vi jo litt av premien, for da var vi helt nede i kjelleren. Fikk litt av premien vår da i 2012. For vi måtte skjerpe oss, men så får vi, ser vi alltid etter en sånn bit, så får vi en nedgang. Så jeg regner med at vi får en nedgang. Vi har avvikende regnskapsår, hvis noen leser biten vår nå, for i og med at vi har stått det samme Skandinavien foto, så rapporterer vi april til april. Det som det viktigste her at vi har flerkanalstrategi, omni-channel-biten, som jeg liker å si det. Vi har samme pris på nett og butikk. Vi det eneste innen elektronikk foto i Norge som har hatt dette siden 2001. Vi kjører beinhardt på det, det vil si hvis dere og andre klarer å få elektrokjeden og andre til å ha samme prisen på nett og butikk, så vil vi kunne klare å hente 4% bedre bondlinje, faktisk fra dag 1. For det koster så mye å ha samme prisen på nett og butikk. Strategien vår nå, vi har bommet litt i sommer på at vi prøvde å ta en litt bedre pris i markedet. Nå har vi lagt oss ned den, så vi alltid på topp 3 billigst, også med de rimeligste utenlandske nettbutikkene. Og det smerter da på hardware. Det kommer Elin tilbake på. Men det viktigste, hvorfor vi har klart den omsetningen, altså vi selger for over 300 millioner fra én butikk, og det ikke mer enn 33% som går på nettet. Så det vil si at vi har 67% omsetning i butikk, og netthandelen stiger 1% for hvert år i forhold, eller av totalsalget. Så vi, i fjor var det 32, så var det 31, så det går ikke, faktisk ikke raskt ned. Elin? Da ble det litt sånn skryt fra deg, så skal jeg dra skikkelig ned på jorda igjen her. For det jo en del utfordringer, og det jo da pris, og så det enda mer pris.
og så det da ekspert som gikk ut med at de sa opp 1432 gode medarbeidere for å senke prisene sine. Den har sikkert de fleste fått med seg, den kritikken av dette nå i våres. Og det aller verste, det jo at de solgte jo kjempebra på den kampanjen. Så dette jo litt grann av det vi har å slåss med. Fri frakt på alt, kjøre og nett, som da en stor svensk konkurrent. Så en del utfordringer. Det noen som har lyst til å gjette på hva vi tjener på et kamera? 0%. Eller egentlig så tjener vi på minussiden. Så lurer dere sikkert på hva vi egentlig driver med, for det høres jo ikke helt smart ut. Men det jo tilbehør. Det jo tilbehør i vår bransje også, som i veldig mange andre bransjer. Og vi har en del egne merkevarer som vi har utviklet selv, og så har vi egen import av en del kjente merkevarer, blant annet på Sigma Optikk. Så det faktisk det vi lever av. Og det gir oss en margin på rundt 20% i gjennomsnitt, og det heller ikke fett for å bruke min sønns ordbruk, men det krever at vi har et ganske høyt volym for å kunne opprettholde bunnlinjene våre. Så dette her med prisfokus, den nye kunderevolusjonen som vi i grunn snakker om i dag, den har jo ført til et veldig stort prisfokus i bransjen. Og det jo veldig lett å gå inn på nettet når som helst og finne rimeligste produkt. Det tar noen få minutter bare. Og du kan også lese nettartikler, og du kan gå inn på forumer, og du kan lese om hva det måtte være. Så prisfokuset, det ser vi som en veldig stor utfordring. Beliggenheten vår, vi har en stor og flott butikk, den ligger jo litt avsides til, i sånn sidegate. Veldig dårlig parkering, for de som har vært hos oss så vet de sikkert alt om det. I tillegg så det bare den ene butikken, mens de vi konkurrerer med, de har jo enten da butikker i hele Norge, eller så har de kanskje bare en nettbutikk med et eller annet lager langt inn i skogen som koster veldig mye mindre. Så det en utfordring for oss, og så har vi da resultatkrav i forhold til merkevarebygging, at vi nødt til å selge hver eneste dag. Vi har jo aldri hatt mye penger, så vi har vært nødt til å holde salg oppe hele veien. Så det helt klart utfordring. Så det drar meg jo da litt inn på dagens tema. Hva det vi egentlig gjør? Hvordan har fotovideo tilpasset seg ny kundereisen? Hva gjør fotovideo for at kunden ikke bare skal bruke butikken som en utstilling og bestille varene på nett, der det billigst? Og det skal jeg grunn snakke om i dag, men litt grann først, bare litt praktisk. Bare bedt om å vise dette, da matrisemodellen til dataforeningen, som viser kundereisen. Og da min oppgave i det her, jeg merkevareansvarlig for fotovideo, så mitt ansvar ligger på en måte på hele denne biten her. Og det egentlig en fordel, Roar også jobber jo på det nivået, at vi da jobber egentlig på hele. Alt vi gjør en felles sak som også Anders var litt inne på. Jeg har også hørt rykter om at dette en datakonferanse, at det noen som litt interessert i systemer her. Og dette de systemene vi bruker. Jeg skal ikke snakke inngående om det, jeg kommer til å nevne noen av de underveis. Det jo slik at jeg ikke akkurat noe teknisk vidunder. Og Roar og jeg, vi de dårligste på foto og hele fotovideo. Ja, det skulle jeg kanskje ikke sagt. Men, etter konkursen for 5 år siden, så gjorde vi om tankebanen vår litt. Fordi at for noen år siden, da vi startet opp, så var dette her med digitale verden, det var litt ukjent og litt uttrykt for folk. Og da hadde vi en litt annen rolle. Da tenkte vi at våre kunder, de hadde behov for trygghet. Konseptet velger man egentlig på bakgrunn av det som det underliggende behovet hos kunden. Så vi var rådgivere, og vi spilte veldig mye på kompetansen vår. De senere årene så ser vi at det har endret seg ganske mye. Kunden kan jo ofte mer enn oss. Ikke sant? De veldig trygge i det digitale universet, og vi ser at kundene har et litt annet behov fra oss. Vi mener nå at de har et behov for opplevelser. Så vi gjorde om da til et opplevelsesbasert konsept, og det en litt annen måte å tenke på, en litt annen måte å tenke aktiviteter på. Så hva opplevelser? Det utgangspunktet, så opplevelser alt som utover kjerneproduktet, som for oss å selge fotoutstyr. Men vi snakker jo da om fotoopplevelser, og fotoopplevelser, det veldig mye, og det veldig individuelt fra person til person. Så for oss det da viktig også å lage et opplegg hvor vi når kundene på disse nivåene her som kundene interessert i. Var det nivå 1 for deg, Anders, var det ikke det? Vi også veldig opptatt av relasjonsbygging. Dette egentlig kundehjulet, holdt jeg på å si. Altså,
kundereisen som vi har puttet inn I et hjul I stedet for. Det litt sånn vi tenker at kunden kommer inn I dette hjulet første gang han blir eksponert for oss. Og så skjer det et eller annet, og så kommer man forhåpentligvis til en handel, og så skjer det noe etterhandel. Og hvis man da har fått gode opplevelser gjennom hele denne reisen, så tror vi at kundene fortsetter til neste handel. Vi tror egentlig ikke så veldig mye på lojalitet, vi tror på at det gode relasjoner som gjør at kunden kommer igjen. Dialog har jeg satt opp her, det ser vi som en forutsetning at det en form for dialog med kundene på alle disse nivåene rundt hele denne reisen. Så det jeg skal gjøre nå, skal jeg snakke litt om hva vi faktisk gjør rundt dette hjulet. Litt om målgruppene våre først. Hvis vi tenker hele fotomarkedet inne I denne trekanten her, så har vi da amatør, entusiast og pro-kunder. Vi tror at de som bare skal ha det billigste kompaktkamera, de kommer ikke til oss uansett. De går til de store elkjedene eller handler billigst mulig på nett. Så vi har valgt å begynne vår kundegruppe på, som denne firkanten da illustrerer, innenfor der det vi jobber, på ivrig, det vi kaller for ivrig amatør. Det da kunder som gjerne har andre hobbyer ved siden av. Det kan være sport eller natur eller hva det måtte være, men at de bruker foto som en stor del av den hobbyen. Vår målgruppe den begynner der. Entusiasten har foto som interesse I seg selv. Prokunder de lever av foto på en eller annen måte. Og storkunder, det da, det kan være firmakunder som kanskje skal ha 40 kompaktkameraer for å dokumentere et eller annet, for eksempel. Så innenfor den firkanten her, det der vi jobber. Vi jobber heller ikke helt oppe I spissen på pro, for vi tror at de aller tyngste prokundene, de går til mindre aktører som har spesialisert seg helt på det området. Så vi hender oss altså innenfor den firkanten. Så hva gjør vi? Etterlagt inntrykk I kommunikasjonen. Fotovideo møter meg som den fotografen jeg ønsker å være, og åpner en hel verden av fotoopplevelser for meg. Vi har jobbet mye med kommunikasjonsplattformen vår. Det egentlig et foredrag I seg selv, men det også veldig viktig at kunden får et godt og riktig inntrykk av oss første gang den ser noe kommunikasjon fra oss. Dette da typiske printannonser som vi har kjørt mye av I Dagbladet I det siste. Kanskje dere har sett noen av det. Og bare legge til at vi har 285 helsider I Dagbladet I år. At vi ganske tøft inn I aviser enda. Det vi. Så det som måten vi kommuniserer litt på, at vi har alltid med noen tips og skal gi kunden litt grann ekstra I kommunikasjonen vår. Nå I sommer har vi kjørt mye på dette her med fotoglede. Flotte bilder og prøver å spille på litt andre verdier enn bare at vi skal være billigst. Dette fra en kampanje vi kjørte på Dagbladet mobil og nettbrett I sommer. Den var kjempepopulær. Det da et spill hvor man da kunne gå inn og så ved hjelp av noen spørsmål skulle man da swipe seg frem til riktig objektiv. Så et eksempel på spørsmål var jo for eksempel hvilket objektiv bruker du for å få med alle på et bilde? Så swipet du deg frem til vidvinkel og så trykket du på den. Og den var jo superpopulær. Det var 1,2 millioner mennesker som startet dette spillet I løpet av 4 uker I sommer. Det som ble negativt for oss var at vi ikke har en mobil landingsside. Hadde vi hatt det, så tror vi hadde dratt veldig mye salt på den også. Men hensikten var jo for så vidt at vi skulle gjøre noe eller få litt oppmerksomhet, eller få ganske mye oppmerksomhet. Det var for så vidt 12 000 som sendte inn adressene sine for å være med I konkurranse rundt det etterpå. I og med at vi ikke hadde mobil landingsside, så I evalueringens time, så har vi egentlig kommet frem til at vi tror kanskje at det var større suksess for Dagbladet enn for oss. Men det var jo veldig morsomt da. Vi fikk mye oppmerksomhet. Event gjør vi mye av. Dette fra fotomesse I Tromsø som vi hadde I fjor. Nå, Roar nevnte at vi skal ha messe hos oss nå om 10 dager. Da starter vi også med en action-dag på Tryvann, hvor folk kan ta med seg kameraene sine og få hjelp av profesjonelle fotografer til å lære ut av gode action-bilder. 2 år siden så hadde vi turné rundt I hele Norge. Da reiste vi rundt med turnébuss og besøkte 30 byer og tettsteder og holdt gratis kurs. 3 år siden var det vel, da hadde vi Anderes I Akerselva. Det var veldig gøy, men økonomisjefen han får jo helt hikke når jeg kommer opp med sånne aktiviteter, for det jo ikke ting som akkurat gir salg første uken. Men vi ser at det veldig viktig I forhold til å bygge relasjoner og få oppmerksomhet og vise at vi litt annerledes. Det med å by på seg selv, det ganske viktig når du skal ha gode relasjoner til kundene. De digitale dialogflatene våre, de helt klart viktige. Vi har jo vært inne på fotovideo.no og fotomagasinet. Vi sender ut nyhetsbrev en gang I uken. Vi har også en del online kataloger med mye tips og råd man kan laste ned.
Sosiale medier, der vi også. Vi har profil på de fleste steder, men det klart det Facebook og Twitter, og litt grann på Instagram, det vel der vi egentlig mest aktive. Ja, spesielt da på Facebook, der har vi 12.300 følgere nå. Der kjører vi mye konkurranse for å svare på spørsmål fra kundene og legger ut produktinformasjon. Så dette da eksempler fra en tilfeldig dag for et par uker siden, hvor vi har Sindre som skal kjøpe seg sitt første systemkamera, og lurer på forskjellen mellom to kameraer. Og da dette sånn typisk dialog som går litt frem og tilbake mellom oss og Sindre, og så det flere andre kunder som også hekter seg på. Og så det da Håvard Karlsen, som mann bak TV-serien Dag, som har testet litt utstyr for oss. Når vi da legger ut artikler på det, ser vi at da får vi likes, og kundene aktive med en gang. Så dette litt sånn typiske kommentarer, litt sånn vi jobber med Facebook. Her prøver vi også å ha en veldig uformell tone med kundene våre. Se på utviklingen nå på nett. Nå snakker jeg veldig fort her, altså det veldig mye jeg skal si på kort tid her, så jeg håper dere håper ikke det går alt for fort. Utviklingen på nett, det jo i grunn litt utvikling hvert eneste år her. Nå i sommer, nøyaktig 4. juli, så vi at det ble en kjempedipp. Husker dere hva som skjedde 4. juli? Da kom sola til Norge. På første gang på mange år. Så vi tror at det det som var årsaken, men da så vi en ordentlig dipp som varte i flere uker. Det har faktisk ikke begynt å ta seg opp før nå. Vi følger også da nøye med på konverteringsraten vår. Den nå også økende, heldigvis. Den har vært egentlig veldig lenge. Vi vet jo egentlig ikke om dette bra, eller om det dårlig. For det at de vi sammenligner oss med, de har jo enten så har de mange butikker, og har en naturlig lavere konverteringsrate. Konverteringsraten for øvrig andelen av de som handler, av de som går inn på nettet, hvis noen lurte på det. Og rene nettbutikker, de har en naturlig høyere konverteringsrate. Så egentlig så har vi aldri fått svar på om dette egentlig bra. Men det jo variasjonen eller utviklingen som egentlig viktig. Da. Utfordringer som ligger da før handel. Vi blir oppfattet som dyre, selv om, som Roar nevnte, så ligger vi jo som topp 3-5 i hvert fall på prissomligningstjenester på alle hovedproduktene våre. Men likevel så blir vi oppfattet som dyre, og det har nok med kommunikasjonen vår å gjøre, for det kjempevanskelig å kommunisere både kvalitet og lave priser samtidig. Og så vi da veldig redde for, hvis vi på en måte går begynner også å skrive at vi har kjempebra priser, så havner vi litt grann inn i, litt sånn som dritten i midten på en måte, med alle de andre. Og, da, og den kampen, den vinner vi ikke. Den har vi ikke sjanse å vinne. Så det der å vise at vi annerledes og har høy kvalitet, samtidig som vi har lave priser, det en kjempeutfordring. Og så har vi jo dette at til og med på tilbehøret, så blir det større og større prissensibilitet. Vanskelig ord. Vi sliter også med at vi synes aktiviteten vår vanskelig å måle. Det veldig lett å måle en ren netthandel, for det har vi jo, det måler vi jo i samtid og kan gå tilbake på til minste detalj. Men i og med at 70% av kundene våre kommer i butikken, så det veldig vanskelig å måle hva som egentlig har funket. Vi vet jo at veldig mange av de, ca. 80%, har vært innom nettsidene våre, men hva som har vært påvirkningen, hva som egentlig har funket, det vet vi egentlig ikke. Så vi tror på det totale da, totaliteten av det vi gjør egentlig. Ja, underhandel. Dette kundeløftet vårt. Med de mest kunnskapsrike og engasjerte medarbeiderne får du de beste fotoopplevelsene når du handler hos fotovideo. Drar den rett videre. Denne her pleier vi også å vise litt av og til. Den litt satt på spissen, men det jo veldig sant. En butikk aldri bedre enn dårligste ansatte på dennes verste dag i verst tenkelig situasjon. For dette handler om våre ansatte. Og vi jo veldig heldige, vi har jo veldig, ekstremt dyktige ansatte. De fleste av de fotografer. De har jobbet som fotografer tidligere, eller så har de jobbet i deltid som fotografer og deltid hos oss. Så de jo genuint interessert i foto, så det ser vi en stor fordel. Jeg kommer veldig tilbake til det. Verdiene våre, de utviklet av alle ansatte. De viktige for oss. Vi har også gjort en stor jobb med hva de betyr i praksis, både for de ansatte og for kunder. Og det jo sånn som det å være kunnskapsrik, det holder jo ikke å bare kunne mye om produktene. Du må kunne også dele den kunnskapen, og du må kunne dele dem på mottakers nivå. Det ikke noe som verre når det kommer en kunde i butikken, og så blir du snakket til som du ikke skjønner noen ting. Det ikke så veldig ordentlig. Så verdiene våre viktige.
Dette her fra en kundeundersøkelse som vi sender ut til alle kunder noen dager etter handel. Behovsavdekking og produktkunnskap, det jo veldig viktige deler av den prosessen som skjer i butikken hos oss. Og sånne type bilder som dette, der følger vi jo med på trender og følger med om det dipper. Som vi ser, så det en liten dipp på behovsavdekking i juli. Den ganske naturlig, for at dette ved ferieavvikling. Men dipper ellers i året, det ser vi også. Da må vi gå inn og se hva det så egentlig som skjedde her. Disse undersøkelsene de er også koblet til hver enkelt ansatt. Det ser jo ikke kundene når de svarer, men det går automatisk i vårt system. Så de svarer jo egentlig hvordan de har opplevd den enkelte ansatte. Og det blir jo da brukt i oppfølgingen. Og det ser vi har veldig god effekt. Det ikke alle som god på alt, og det litt variabelt. En annen viktig ting med det jo at vi får også identifisert rollemodellene. Hva det egentlig de beste gjør bra? Så det bruker vi jo veldig aktivt. Men det aller viktigste med disse undersøkelsene, det alle kommentarene vi får fra kundene. For det vi får mange tusen kommentarer i løpet av et år. Vi har ca. 25% andel som svarer på disse undersøkelsene, og nesten alle kommenterer også. Det har nok noe med at foto et høyinteresseprodukt for våre kunder. Men disse kommentarene, det også en form for dialog med våre kunder, for at de kommer da med tilbakemeldinger til oss, og så gjør vi da endringer på bakgrunn av de kommentarene. Så det en kommentar om noe, så tar vi ikke det veldig alvorlig. Det to, så regner vi med at det gjelder mange. Så sånn det. Dette da eksempler på kommentarer som hentet ut nå fra siste måneden. Det jo veldig mye positive kommentarer, men det jo en del som går igjen, og blant annet at folk synes det litt uoversiktlig, og så synes det litt vanskelig å finne frem til møtepunkt, og så videre. Nå har vi akkurat åpnet opp butikken og bygget om en av gangene, som Roa snakket om. Så vi veldig spent på hvordan kommentarer vi får på det nå fremover, for det litt tidlig å se nå. Og dette her med ventetider, det går igjen. Og ventetidene får vi ikke alltid gjort noe med, men det har noe med at vi kan jobbe litt med opplevelsen av ventetiden. At de ansatte kan være litt mer påpasselige og hilse mer på kunden, at de kan se kunden litt mer mens kunden venter også. For meg personlig så må jeg virkelig stålsette meg hver gang jeg skal inn og lese kommentarer, for jeg ser jo bare de negative, og jeg blir personlig lei meg når jeg leser negative kommentarer. Så det, men de blir lest, hver eneste kommentar blir lest av både meg og flere andre. Så det bruker vi aktivt. Ja, det holder jo ikke bare med at de ansatte gjør en god jobb, og at butikken ser pen ut, og at det utvalg og så videre. Det må også litt aktiviteter til, så vi har mye butikkaktiviteter. Vi har fast torsdagsdemo med forskjellige temaer hver eneste torsdag klokken 4, så det bare å stikke innom. Det gjør vi en del av. Og kaffe, det jo dette som, det gjør jo opplevelsen av ventetid litt lavere, at man kan gå og forsyne seg med kaffe og drikke. Den viktig. Største utfordringen under handel, det går jo på mye det her med rådgiver i forhold til selger. Som jeg nevnte, så det fotografer som jobber hos oss, og mange av de har i utgangspunktet ikke mye salgskompetanse. Og det kan være et problem, eller har vært et problem, på den måten at mange kunder ikke har fått med seg det de skal, at våre ansatte har vært litt redde for å selge. Og det ikke så veldig gøy når du kommer hjem, og så skal du på tur, og så har du for lite minne, eller du har feil, du har ikke en skikkelig bæresekk til utstyret når du skal på fjelltur, for eksempel. Det gir ikke noen god opplevelse. Så der måtte vi ta noen grep, og det vi gjorde, vi hentet en butikksjef fra Elkjøp-systemet. Og vi skal jo absolutt ikke bli Elkjøp, men det at vi fikk kombinert litt grann den salgsmetodikken med da våre fotografer, så har det egentlig fungert veldig bra. Så vi ser at kundetilfredsheten, den økte veldig raskt. Så, men dette en balansegang, og det krever veldig mye trening, opplæring og trening. Og det jo neste punkt her, tid til kursing og opplæring. Når vi er åpent fra klokken 10 til klokken 6 hver eneste dag, til og med på lørdager, så begrenser det seg med tid. Så det begrenser seg litt hvor mye tidlig morgener og sene kvelder vi kan bruke. Så det går igjen. Nok og riktig bemanning på lørdager, det også et gjentagende tema. Vi kan jo ikke jobbe mer enn, i hvert fall ikke mer enn annen vei lørdag. Det det jo ingen som vil. Og hver tredje lørdag hadde egentlig vært mer enn nok. Det jo stort sett familiefedre og mødre som jobber hos oss. Så det et problem, og vi kan ikke hente inn folk direkte fra gaten. Det krever ganske mye opplæring for å jobbe hos oss. Og ekstra hjelper, de vil jo heller ikke jobbe mer enn maks annen hver tredje lørdag.
Og det ikke nok for å klare å opprettholde den kompetansen man må ha hos oss. Så vi løser det litt med at vi henter inn bemanning fra andre avdelinger. Roar er butikken noen lørdager og litt forskjellig. Men det gjør jo at de får liten tid til å gjøre sin jobb igjen etterpå, da. For da må de ha en avspaseringsdag, de som blir hentet fra andre avdelinger. Så det et issue. Vi kan jo ikke ha flere ansatte enn nødvendig heller, det har vi jo ikke råd til. Ja, det kommer til etterhandel. Og dette jo litt av sannhetens øyeblikk for oss. Fordi at det når kunden kommer hjem og skal prøve utstyret sitt, om de virkelig har fått det utstyret som de har behov for. Så, og da det viktig for oss å være tilgjengelig, både med mail og Facebook og ta telefonen og når noe galt, at servicesenteret oppe og går. Så etterhandelsbiten, der må vi være på. Enda raskere. Ja, ok, jeg glemte å følge med på den tiden der. Ja. Opplevelser også, etterhandel. Vi inviterer mange kundegrupper til events. Dette fra en fotodag på Østensjøvann som vi inviterte til nå i juni. Så det en måte å bygge relasjoner på kundene underveis. Utfordringer etter handel. Der ligger egentlig begrensningene mye i systemene våre. Som dere så har vi mange systemer. Multicase, som vårt hovedsystem, fungerer veldig bra i forhold til dette her med netthandel og kombinert med butikk og lager. Men på alle andre ting som har med dialog med kunder og sånn, så det ikke fullt så bra. Og vi har ventet lenge på mobil nettbutikk. Den kommer i høst, altså, så vi gleder oss veldig til det. Og det samme med, vi sender jo samme nyhetsbrev til alle kundene hver uke, og det jo ikke bra i det hele tatt. Så der har vi en jobb å gjøre. Der vi alt for dårlige. Da vi egentlig, gikk det veldig fort på slutten her, nå vi egentlig litt grann rundt dette hjulet, og hvis vi har gjort en god jobb, kunne ha fått en god opplevelse, så tror vi kunden også går videre til neste handel hos oss. Men hvis vi har bommet litt grann et eller annet sted underveis på denne reisen her, så det mye enklere for kunden å gå til den billigste nettbutikken eller til en annen butikk. Så vi nødt til å levere hele veien rundt her. Så det for så vidt en utfordring. Og begynner jeg å nærme meg slutten, så skal jeg være rask her. Jeg vil oppsummere litt grann, og så snakke litt grann om det vi anser som våre suksesskriterier. Tenke helhetlig, men kontinuerlig forbedre delene. Det jo dette vi gjør med den jultankegangen vår. Ikke sant? Følg med i tiden, være innovatører i bransjen. Her det veldig lett å havne bakpå. Fotobransjen jo ikke akkurat en veldig sprelsk bransje. Så det en grunn lett å være litt innovativ her, men vi nødt til å ligge veldig i forkant og bli oppfattet som moderne. Fleksibilitet, vi ser at i og med at vi har en relativt liten organisasjon i forhold til de store konkurrentene våre, så har vi evnen til å kunne snu oss veldig raskt. Det ser vi har vært en stor fordel i alle år. Intern kultur og de ansatte som merkebærere, det har jeg snakket om, det det aller viktigste vi gjør, bare for å påpeke det enda en gang, må sørge for at de ansatte happy. Tydelig lederskap, men ikke byråkrati. Her bommet vi før konkursen, bare for å si det. Da hadde vi inne konsulenter, da var vi ferdig med å bli veldig store, og vi begynte å organisere oss som om vi var Norsk Hydro, og det var ikke lurt med de som jobber hos oss. Så her det viktig å holde den balansen. Det må selvfølgelig være litt grann rutiner, men at det ikke blir byråkrati, det funker ikke for vår internkultur. Høy etisk standard, det å opptre som hel ved, både overfor kunder og leverandører og myndigheter og hva det måtte være. Finner ikke mange klager hos oss forbrukermyndigheter. Det viktig for oss. Vi hadde ikke beholdt våre flinke ansatte hvis vi ikke hadde vært veldig nøye på omdømmet vårt. Veien videre, mobiltilpasset nettbutikk. Yes, det kommer i høst. Vi håper det skal funke. En til en dialog, det et prosjekt som i gang start. Vi håper å være veldig oppe når det nærmer seg jul. Altså systematisert at kundene våre skal oppleve at de får relevant informasjon fra oss. Og så det spørsmålet som alle lurer på. Kommer det flere butikker? Det i planene de neste årene, så det det. Vi har slått oss sammen med Scandinavian Foto i Sverige, så vi skal jo bli mer nordiske, og vi skal opp i de andre byene, men det ganske mye turbulent i markedet akkurat nå, så vi har avventet den helt sikre biten på det, så vi jobber med det de neste månedene på siden når vi skal gjøre det. Det blir spennende. Dette var veldig kort innpå, veldig mye forskjellig fra oss, som egentlig store foredrag i seg selv. Jeg håper at dere har fått et lite innblikk likevel om hvordan vi tenker og jobber. Takk for oss!